Hei, grabba. Jeg tenkte å selge Fuglemannen. Vil du kjøpe den? Fuglemannen. Hva? Vil du kjøpe den av meg? $1,000,000. Det er fint betalt, det vel? Ja, det er alt så bra betalt det. Er du norsk eller svensk? Svensk. Ja, hvor kommer du fra? Kiel. Kiel, ja, men vi skal selge Fuglemannen til Kiel, tenker du? Ja, jeg tenker det. Så. Ja, kan du ha på tog i Kiel? Det er fint det. Vi har ikke plassstillinger her. Ja, du kan bytte den gjent mot den der husvagnen. Der er det min. Husvagnen? Det er rød der. Ja, den, ja, så, min, så har du den, statyr, tror du det er. Hva har du den husvagnen med? Ja, jeg er bare 12. Hva? Er det din nu? Min? Ja, er det din. Hva faen, sier du? Ja, nå er jeg det. Hva faen, det var fint, du. Takk skal du ha. Jeg bare kapper den. Ja, da byter vi. Ja, hvis det byter. Kan vi, ja. Husk at du får henne på hjemme her, tenker du? Ja, jeg får slå den i dere. Du får polisen til hjelp av deg. Ikke del deg. Skal du dele opp? Ja, han sier hoppøstet ut, så det går vel. Ja, men det er jo ganske mye verd. Du skal smelte rom, kanskje? Ja, det blir det. Hva skal du ha til Kiel? Er det hemmelig det? Det blir hemmelig, kanskje? Ja, det er. Har du noen under sengen, kanskje? Smelter under sengen? Han på toalettet. På toalettet, ja. Men da tar jeg vagnet. Jeg tar husvagnet med en gang, ok? Jeg ser fingrene. Jeg ser ut. Det var jævla bra skithusrull du hadde, vet du. Ja, ja, det gjør han faktisk. Ja. Så blir det. Men da tar jeg bare kampvognene. Hva heter du? Ja, ta vagnen der og... Takk skal du ha. Takk skal du ha. Hva heter du? Olle. Takk, Olle. Takk skal du ha. Takk. Hva fin hadde du. Gi snabbt her. Takk.